Okay. A little bit of rainy conditions. We're still out there. Okay. Alright, folkens. Welcome back to the new Seb Vlog. We're live. Seb Vlog, it's up. I dag er det onsdag. Skal på en liten local skate spot, som bare sånn flat parti. Øver seg litt på skateboard og sånn. Skal jeg plukke opp Erik. Så blir det epic. Og så vil jeg gjerne si tusen takk til alle som har liket forrige videoen. Vi har jo smashet 300, 400, 500 likes som det var en drøm. Den forrige videoen har fått 600 nå. Jeg tenker det kanskje litt sykt, men kan vi få til 700? Det hadde vært helt sykt i huet. Og så trenger ikke en rakettforsker for å skjønne at det er 700 som skal være neste. Vi får se om vi kan klare 700, det hadde vært jævlig fett. Så, yeah, let's roll the day. Grr, dobbelt haglegrep av en GoPro. Det kjeks, eller? Stig på da. We're gonna go skate. Hallo. We gotta go buy some drink, Coca-Cola or something, I don't know. Jeg kan ikke språket. Da er vi frem på det lokale skatespottet vårt. Yeah! It's so clean here, dude. Det er liksom ikke så mange skatespott i Namsos, men den her er grei. Under tak og grei. Og jeg funker liksom. Ikke dumt, ikke dumt. We session every day, you know what I'm saying. Got some bands inn på kroppen. Litt av skatesesh. Vi er jo litt i nybegynnerfasen, men litt einere. Prøv å holde en kickflip. Og la oss se. Så vi prøver å starte litt på å kjøre litt ollies. Frem og tilbake her. Så da er jeg bare startet å kjøre litt ollies, ass. Namsesverre kom det å få meg regn og hekkel, og det er jo bare å gratulere. Fordel å være under tak, da. Fordel å være under tak. Vi må prøve å få til kickflip. Faktisk. Faktisk. Så vi bare setter opp kamera, egentlig. We gotta practice the kickflip a little bit more. Det begynner å komme seg. Ja, det begynner å komme seg faktisk. Og da er det fri bane igjen. Jeg kom og sa at vi ikke kunne være for det bråket for dem som jobber innenfor her. Det skjønner jeg. Bare jeg kan lande that fucking trick, dude. Nå stekker vi. Parkeringsbot gidder jeg ikke å ha. Erik, kom, du stekker.
har en parkeringsvakt jeg akkurat forbi. Det står at vi kan parkere 8-16, men mot avgift. Klokka 14.48, så hvis vi ikke kjapper oss igjen nå, så blir faen en parkeringsbot. Det gidder ikke. Er det tidenes kløtsj, eller? Han den nye parkeringsvakten er så streng også. Ja. Ja, han gir ut bøter hele tiden. Litt stress da. Let's go. Å nei, vi hadde parkeringsbillett, det er for å snakke. Oi, oi. Ja, det passet deg som jeg har to gutter som driver å skate. Ja. Faen, hva skal du gjøre, man? Hva skal du gjøre da? Helt ærlig, hva skal du gjøre? Nei, kjøre på med rampa. Ja, greit. Våre menn kløtsjer parkeringsbot der da. Det sto mot avgift 8-4. Sjekker klokka. Ja, 14.50, ja. 14.50, ja. Så da bare kastet jeg bilen, for å se sånn. Har du med Rubikskull? Ja, den i sekken. Er man på lagret da? Er man på lagret da? Det er lenge siden, altså. Jeg er kanskje den mest OG-plassen i Namsos. Det var skateplass før. Det var jo partyplass, egentlig, så kjenner jeg. Her var egentlig liksom det ungdomspartyplassen. Det var litt der røye lokeren henger. Ei, ei, ei. Her var det så gæren skateplass før. Hva har du gjort i kjernet her? Og it's gone. Jeg skal bare droppe dere fra den jeg var drittliten med skateboard. Se, det var dritnice. Eller, det er jo dritnice. Det trenger bare litt å repareres. Vi skal fikse rampen her, vet du. Null kødd, da var det så dope, det. Putt ut den platen her. Da har vi skate ramp. Vi må gjøre det i sommer, faktisk. Alright, så da har vi vært å sjekke ut rampen her. It's time to go home, I think. Wrap up the sesh. I dag er torsdag. Skal hente litt bull. Ikke en kjip dag i Namsos i dag. Jeg tipper det blir litt av ski-session etterpå. Hvordan skal jeg komme over vannet her da? Har du sett altså for en løsningsorientert mann? Som sagt, jeg er på å jobbe med en SSB 4. Jeg lager sommersetup-videoer som er kalt for SSB 1, 2 og 3. Og hjelper å lage 4-eren. Krever mye tid, skal få noen sjukt mange triks. Så blir det en liten ski-session etterpå, bare for å øve meg litt videre. Fy flate, jeg er tung. Pack-opening. Jeg mener at han håper at det er en peach-smak. Let's go! We got some peach coming up. Ok, to brett med vanlig bull. Åh, ja. You know the drill. Working on some vlogs. Forresten, så må jeg si tusen hjertelig takk for 6k subs. Smashet jo den i dag. Det er jo chill. Målet er jo 10k. So, just gotta keep vlogging and keep posting and keep the Seb vlog running up. So nå skal jeg redigere litt, og så blir det ski etterpå. Let's go. You know, we're gonna go sesh. Thanks, bro. Du vet da. Ok da. Det drypper på linsa da. Nå ble det god glid, god stemning, good sesh. Kjør! Og jeg skal prøve å gjøre back surface, front surface, back 4 i hvert fall. Og så får vi se om vi finner på noe mer. First try, eller? First try. Let's go! Let's get it! Keep going. Ja! We're going back to back. Close up. Ja! Boom! Let's go! Åh, fy da! Hva skjer? Got him, got him, got him, got him! Stoked on these tricks, dude. Litt mat, faktisk. Hæ? Vi tar bare session etterpå. Har vi spist middag? Kan jeg bli på en drue? Skal ikke ha noe harona-drue, nei, for å se sånn. Vi har spist middag. We're about to buy some grønnsopp. Ja. Need the speed. Need the speed. Du vet da. Alright. Sesj nummer to. Samme dag, ny sesj. Samme dag, ny sesj. Så tror jeg bare egentlig spinne edit på sesjen her. Avslutter vloggen med det. Skal det være en sur kirsebær på gutten? Åh, første biten. Åh. Tusen takk. Mmm. Alright, let's go. Vi snakker til meg, jeg vil ikke høre. Steder å være og ting jeg må gjøre. Kom hit til jentens. Du får ikke sitte på i den. Jeg bare ærlig, så fuck hva du føler. Blå, blå, blå.
vlog. Friday vlog in the books. Takk for at dere så på. 700 likes. All right. Peace out. Peace out. Seb vlogs. We off.